Osa-blogger C-kjendis, den faen bryr seg. Heller en fucking E-kjendis med dine 100 000 kids på YouTube. Følgerne dine syns synd på deg, hva faen tror du? At de ser på deg som et forbilde? Vel, la oss være ærlige. Ikke slemt ment, men altså... Du ikke ekte, bitch, du fake! Du ikke ekte, bitch! Hvem tror du at du Hvem tror du at du Du ikke ekte, bitch, du fake! Du ikke ekte, bitch! Hvem tror du at du Hvem tror du at du Du løs, du tøs, du så jævlig meningsløs. Du en skam for landet ditt, og du sier fucking sitt. Vet du, sier du, men alle vet du fra fucking Grorud. Når vi ser deg, tenker alle, dum blogger. Mer enn de fleste på mine random hverdagsblogger. Har du sett Super Paradise Hotel eller ikke? Du ble jo sendt igjen fortere enn du kan si pushes. Du ikke ekte, bitch, du fake! Du ikke ekte, bitch! Hvem tror du at du Hvem tror du at du Du ikke ekte, bitch, du fake! Du ikke ekte, bitch! Hvem tror du at du Hvem tror du at du Trust me! Dette blir den siste runde. Mer kjent som venninna til Martine Lund. Kjære Isabel, hva har skjedd med dine lepper? Tror du så kjent, men ingen vet jo hva du heter. Hold deg til sminke! Nei, Ben, du kan jo ikke det heller. Ja, jeg møtte hun på byen, altså, hun var så jævlig bitchy. Paradise Hotel, Isabel. Tror hun modell. Blotter seg på nettet hver kveld. Paradise Hotel, Isabel. Vet jeg ikke selv.